For vi har jo et fantastisk område her ute. Lang løype. Utøverne synes jo dette kjempemoro, for her får de kjøre lik fort og lik runglete, og så slipper de å bære sykkel og bade med sykkel, for å si det sånn. Ja, det helt utrolig bra. Så det liksom kanskje bedre enn noe av det beste jeg har sett i Sverige. Sånn, det ser sånn ut, altså. Det passer meg egentlig ganske bra, altså, for det går fort, og jeg er ganske vant til å kjøre fort. Du får høy puls. Det passer meg ekstra bra. Og folk som ikke har hatt krampe før, de kommer til å få det i dag, så det her blir bra. Nei, da er jeg fornøyd. Kjempefornøyd. Utrolig fin løype. Det passer meg som hånd i hanske. Jeg har aldri vært her. Men det var jo kjempebra område. Og lange løype, det er jo det som er litt godt å få litt lengde på det. For da blir ikke så mye knot heller. Så det var jo kjempeområdet også.